Kari Trestakk. Det var en gang en konge som var blitt enkemann. Etter dronningen sin hadde han en datter som var så snill og så vakker at ingen kunne være snillere og vakrere. Han gikk lenge og sørget over dronningen, som han hadde holdt meget av, men til sist ble han lei av å leve enslig og giftet seg igjen med en enkedronning som også hadde en datter, men hennes datter var like så stygg og slem som den andre var snill og vakker. Stemoren og datter hennes var så avundsyke på kongsdatteren, fordi hun var så deilig. Men så lenge kongen var hjemme, torde ikke gjøre henne noe, for han holdt meget av henne. Om en stund fikk kongen krig med en annen konge og dro ut i leding. Da trodde dronningen hun kunne gjøre hva hun ville, og så både sultet og slo hun kongsdatteren og var etter henne i hver krok. Til sist syntes hun allting var for godt for henne, og så satte hun henne til å gjete. Hun gikk da med buskapen og gjette i skogen og på fjellet. Mat fikk hun lite eller ingenting av. Blek og mager ble hun, og nesten alltid gråt hun og var sørgmodig. I buskapen var det en stor blå stut, som støtt holdt seg så fin og blank, og den kom ofte bort til kongsdatteren og lot henne kjele seg. En gang som hun satt og gråt og var ute av sted igjen, kom stuten bort til henne og spurte hvorfor hun var så sørgmodig. Hun svarte ingenting, men ble ved å gråte. «Ja», sa stuten, «jeg vet det nok, enda du ikke vil si det. Du gråter, fordi dronningen er slem imot deg, og fordi hun vil sulte deg ihjel. Men mat har du ikke nødig å sørge for. I det venstre øret mitt ligger det en duk, og når du tar den ut, og brer den ut, kan du få så mange retter du vil.» Det gjorde hun. Hun tok duken og brette den ut på gulvet, og så disket den opp med de fineste retter noen kunne ønske seg. Det var både vin og mjød og søtkake. Hun kom nå snart i hold igjen, og ble så rød og rund og hvit at dronningen og den tørrskranglede datter hennes ble både blå og bleke av sinne over det. Dronningen kunne slett ikke skjønne hvordan stedatter kunne se så godt ut på så dårlig kost. Så sa hun til en terne at hun skulle gå etter henne i skogen og passe på å se hvordan det hang ihop, for hun trodde at noen av tjenestefolkene ga henne mat. Jenta gikk da etter i skogen og passet på, og så fikk hun se kongsdatteren tok duken ut av øret på den blå stuten og bredde den ut, så disket duken opp med de gildeste retter som kongsdatteren gjorde seg til gode med. Det gikk jenta hjem og sa til dronningen. Nå kom kongen hjem og hadde vunnet over den andre kongen, som han hadde vært i krig med. Det ble stor glede over hele slottet, og ingen var gladere enn kongens datter. Men dronningen la seg syk og ga doktoren mange penger for at han skulle si hun ikke kunne bli frisk igjen uten hun fikk kjøtt av den blå stuten å ete. Både kongsdatteren og folkene spurte doktoren om det ikke var noe annet som kunne hjelpe, og ba for stuten, for alle holdt av den, og de sa det fantes ikke make til stut i hele riket. Men nei, den måtte slaktes, og den skulle slaktes, det var ingen annen råd. Da kongsdatteren hørte det, ble hun ille ved og gikk ned i fjøset til stuten. Den sto der også og hang med hodet og så sørgmodig ut at hun skar i å gråte. «Hva gråter du for?» sa stuten. Så sa hun at kongen var kommet hjem igjen, og at dronningen hadde lagt seg syk, og at hun hadde fått doktoren til å si at hun ikke kunne bli frisk igjen dersom hun ikke fikk kjøtt av den blå stuten, og nå skulle han slaktes. «Får de først livet av meg, så dreper de snart deg òg», sa stuten. «Vil du som jeg, så reiser vi vår vei i natt.» Ja, kongsdatteren syntes nok det var vondt å reise fra far sin, men enda verre var det å være i hus med dronningen, og så lovte hun stuten at hun skulle komme. Om kvelden, da alle de andre hadde lagt seg, listet kongsdatteren seg ned i fjøset til stuten. Så tok han henne på ryggen og for av gårde det forteste han kunne. Da når folkene kom opp i Otta neste dag og skulle slakte stuten, var den vekk, og da kongen kom opp og spurte etter datteren sin, var hun også borte. Han sendte bud på alle kanter for å lete etter dem, og lyste etter dem fra kirkebakken, men det var ingen som hadde sett noe til dem. Imens for stuten gjennom mange land med kongsdatteren på ryggen, og så kom de til en stor kobberskog. Trær og grener og blad og blomster og allting var av kobber.
Men før de reiste inn i skogen, sa stuten til kongsdatteren, «Når vi kommer inn i skogen, må du ta deg vel i akt, så du ikke rører et bladen en gang, ellers er du ute både med deg og meg, for her bor et troll med tre hoder som eier den.» Nei, kors, hun skulle ta seg vare og ikke røre noe. Hun var så forsiktig og bøyde seg til side for grenene og skjøv dem bort med hendene. Men det var så trangskoget at det nesten ikke var råd å komme frem, og hvordan hun stelte seg, kom hun likevel til å rive av et blad som hun fikk i hånden. «Au, au, hva har du gjort nå?» sa stuten. «Nå gjelder det å slåss på liv og død, men gjem bare bladet vel.» Straks etter var de ved enden av skogen, og da kom det et troll farende med tre hoder. «Hvem er det som rører min skog?» sa trollet. «Den er like mye min som din», sa stuten. «Det skal vi nappes om», skrek trollet. «Kan så det», sa stuten.